Programmet presenteres av Ris Bilglass. Petter Seljeseth, velkommen til Rampa her på Hommelvik og musikalsk prat. Takk. Født på Jessheim Gardermoen. Ja, jeg faktisk født på flyplassen. På den gamle Gardermoen? Ja, det var jo en militær flyplass den gangen, så innpå der jeg født, ja. Og så gikk turen til Bjugn. Jeg husker Bjugn da. Første minnen min fra Bjugn. Og der ble du veldig fascinert av musikk allerede, og Dizzy Tunes. Ja, jeg husker musikk, det første minnene mine. Og ja, jeg hadde Dizzy Tunes, eller vi hadde Dizzy Tunes på vinyl, og den gikk jo egentlig hele tiden. Så lenge jeg var våken, så gikk jo den. Og jeg husker spesielt en natt jeg våkna. Jeg visste ikke at det var natt, for jeg så jo månen, og jeg trodde det var sola. Ja, det er ingen som fortalte om det, månen som var full og hvit og helt sånn, akkurat sånn som sola. Og så tenkte jeg, nei, men nå er det noen dag, så nå skal jeg stå opp. Og da gjorde jeg jo det. Så gikk jeg opp på stua i nattrakten og satt på Dizzy Tunes på full guffe. Og så spilte jeg på husketaren til morsan, banka løs. Og da gikk det ikke så mange sekunder, for hun stod inn på stua og spurte hva jeg holdt med. Og da fortalte jeg, nei, men det her er jo sola, hallo, vi er jo begynt. Fortell deg i morgen hva som skjedde der nå. Og så gikk turen hit til Hommelvik. Ja. Ja. Ja, det var 75 kanskje. Og da begynte du på skolen her på Hommelvik da. Mm. Her ser vi et bilde ja. Fra Hommelvik skole. Ja, med hjemsydd dongeribukse. Hjemsydd dongeribukse. Ja. Og på skolen så kunne du ikke dy deg. Da hoppet du opp og sang mil etter mil. Det var, altså Jan Teigen, han vant jo Grand Prix med 0 poeng. Og det satt jo spor det. Så den mandagen, påfølgende mandagen, så gikk jeg bare opp på katedret og sang mil etter mil. Og tok det splittet oppe, og så gikk jeg ned og satt med. Så det var liksom første opptredningen på de skrå bredder da? Ja, det var første gangen jeg sang og opptredde sånn, ja. Og så ble det Flatåsen. Ja. Flatåsen, ja. 78 november. Der fikk du din første elgitar. Ja, jeg sparte jo i ukepengene mine, husker jeg. Jeg fikk 10 kroner i uka som jeg spart og kjøpt min første elgitar, som var laget av glassfiber. Den var brun og het Melody. Den kjøpte jeg faktisk av en Andreas Aase, som i mange år var gitarist i sambandet. Og så ble det band. Ja. Jeg ventet i det lengste, men jeg var så genert. Altså, det var første bandet som var sånn at vi opptrådde foran et stort publikum, var et band som het Handle With Care. Og det var på NM Rock i samfunnet, fullsatt. Og da var jeg nervøs. Vi har alle sammen vært der. Ja. en veldig sånn, ja, dørstokkmil du skal over før man tørs å gjøre sånne ting. Ja da, men som sikkert du har opplevd, at du klarte ikke å ikke gjøre det. Nei. Nei, du måtte bare opp på en scene. Etter hvert så dannet dere bandet Mayflower. Ja, da hadde jeg vært et år på folkehøyskole, og så kom jeg tilbake derfra, så startet jeg det bandet. Sammen med kompiser fra nabolaget og noen skolegang og sånn. Og det fikk jo egentlig sånn rakettfart ganske fort det. For det, vi vant jo det trøndersk mesterskap. I rock da, inn 93, og så, ja, og så ble det liksom ikke så mye mer med det bandet da, men det skjedde jo andre ting. Fortell litt om det. Altså, en hadde jo kommet inn i et slags musikkmiljø da, med jevnaldringer, og vi møttes jo på sånn privert da, og fant felles interesser i ulike band, og det her var konkurrerende band, da. Men vi slo oss sammen, og så plutselig hadde vi et sånn Thin Lizzy tribute show, et band som heter Emerald, og det her var jo begynnet i 95, tror jeg, og det bandet held på unna. Så det er jo, men sånn som vi har tatt litt opp og ned, da, vi tatt det frem av og til.
Det som kjennetegner deg, Petter, det jo den allsidigheten du legger for dagen. Alt fra ja, visesang til heavy rock. Ja, altså, jeg har jo ikke vært noe sånn betta I noen sjanger. Aldri vært det. Jeg har egentlig bare fulgt ja, det jeg kaller en god låt. Da. Så jeg ser jo ut som en sånn hippie, kanskje, mange synes det. Men jeg jo ikke det. Jeg hører jo på Burt Bacharach og Engelbert Humperdinck og Neil Sedaka og sånne fine sanger fra 70-tallet. Og så vi over på 1996, og pub til pubben, det lærte vi å kjenne. Ja, jeg gikk på byen alene, husker jeg. Så møtte jeg på en annen sånn langhåret slask. Han Trond Bakken, og vi ble sittende og snakke om ja, musikk, og at vi egentlig kunne tenkt oss at vi vært ute og spilt mer. Da. Og fra å være el-gitarrister over til å bli sånn kassegitar-duo, det var jo veldig populært. På 90-tallet var det unplugged-hysteriet. Så vi endte opp I det samme da, men vi laget en duo som vi hadde lyst til å gå og se selv da. Og ja, det var jo 96, og det tok jo helt av. Vi for jo overalt. Vi var jo helt til slutt ned I Afghanistan. Vi var på turné med panser og kjøretøy og egen pistol og egne vakter. Og helt opp til Svalbard. Vi har 7 hovedstader. Helt, vi hadde jo så mange jobber per år at jeg skjønner jo hvordan vi klarte det. Og så skal jeg fortelle hvor mye jeg har spilt. Altså 7 hovedstader, det kan jo være 7 jobber det. Ja. Men at jeg har spilt på 5 plasser I Mølnbukta. I Trøndelag? Der det bor 12 mann, liksom. Da har du spilt litt. Det kjennetegnet situasjonen, det. Mm-hmm. Og der fikk dere med dere en trommis også, som ganske kjent da. Jeg har spilt mange år med en diesel, både med pubbandet og utenom det også. Så han har jo egentlig dratt oss med land og strand han også. For han har jo stort nettverk, han. Og ja, vi endte opp med å spille med gitaristen Juro på inn I det vårt håndet vårt, og hentet han I det her bandet som egentlig utgangspunktet pub til pubband. En Key Marcello. Spiller dere I dag, nå etter koronaen da? Ja, vi I full gang, vi. Ja. Jeg spilte ikke noe I koronaen, men nå etterpå, så vi som sånn før. Ja, pub til pub. Petter Seljeseth, ja, han gjorde jo stor suksess med pub til pubben. Det var jo en duo. Og så tenkte jeg, det der ville jeg være med på her også, så jeg ringte henne og spurte om jeg kunne få være med her også. Og det første svaret jeg fikk var at jeg får sånt I ørene av tromma. Så jeg enda ikke så stor sjanse, men så snek jeg meg til å få prøvd da, og så var vi nå og prøvde oss på at første jobben tror jeg var på et julebord, og da skralde jeg bra da, men etter hvert da, så fikk jeg venten til da, trommene. Og det resulterte jo at vi var jo landet rundt med, vi kalte det for Dieseldal og pub til pubben. Det var meg og dem da. Og da var vi og spilt på festivaler og konserthus, og det var litt spesielt setting, for det var jo et sånt minislagverk. Et sånt lite Yamaha hip-gig, sånn heter det. Alle trommene legges inn I stortrommene, og så slår du opp som et stormkjøkken. Og de spiller jo 2 kassegitarer, så det var jo veldig spesielt konsept som kunne spille på de helt små arenaene, men også på store arenaer. Men nå ser jeg jo at Petter har startet en ny karriere med egne skrevne låter, syng på norsk. Han har så mye å gå på, så jeg regner med at han kommer til å få en lang og fin karriere. Så jeg ønsker Petter lykke til. Og så kommer du med en ny singel om ganske kort tid. Mm. Hva heter den? Den heter Snø. Skal vi høre kanskje litt på Snø? Det kan vi høre. Gata ligger tom. Den eneste lyden du kan høre Er elva som siger gjennom byen Den kledd for fest Og husene står litt tettere Fra festningen kan du se At det blir væromslag snart
og byen blir ny. I natt skal den pakke inn gaven til alle ungene. Snø, i morgen blir det snø. Jeg gleder meg til å prøve. Rattkjelke, akebrett, en snømann er kledd. Med hatt og pipe, han vinker til alle som sitter på trikken hjem. Han er kledd for fest, så lenge det varer. Kalla i dress og små sko skrinner bakken der sykkelheisen går. De skal i selskap, de er kledd for fest. Slips en gang i året. Snø, i morgen blir det snø. Jeg gleder meg til å prøve. Ratt, kjelke, ake, brett. Na, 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 na. Na, na, na. På stasjon har tog fra Bodø nettopp kommet. Folk skal hjem til jul, og nå er de spent. De er kledd for fest, en uke til ende. På torvet står en mann med uniform og hatt. Han snakker med alle som vil snakke med han. Han er kledd for fest, han vil deg bare vel. Snø, i morgen blir det snø. Jeg gleder meg til å prøve. Rattkjelke og snø. I morgen blir det snø. Jeg gleder meg til å prøve. Rattkjelke, akebrett. Ja, og som jeg sa, så er jo du allsidig. Og du har også vært med i Jesus Christ Superstar, satt opp her i Trondheim. Mm. Jeg sang en stor rolle der, da. Det var Judas. Judas og Jesus har jo like store roller i det stykket. Og kjempespennende å ja, altså, synge et show som er så kjent. For dem som kommer og kjøper billett for det, de kan. De vet hva de vil ha. Og da må de levere, og det var nytt for meg da også. Men, det gikk veldig bra, og kjempeartig. Så jeg er jo helt gal etter musikers. Og så så vi da også på TV 2 i korslaget med Dag Ingebrigtsen. Ja. Her ser vi et bilde av gjengen. Det var egentlig et show jeg takket nei til første. Fordi at jeg hadde så mye å holde på med. Tertel, ja. På Facebook. Og det ble en storm. Så jeg måtte ombestemme meg da. Og så sa jeg, ok, jeg kan komme. Ja. Så ble det noe sånt da. Det var artig det altså. Og så har du også vært med i en oppsetning i Trondheim i Olavshallen, The Wall. Ja, altså det her er jo et band som gjør en tribute-show da. Ja. The Wall, a tribute to Pink Floyd. Og vi har jo solgt ut Olavshallen 5 ganger, tror jeg det. Ja. Og spilt egentlig over hele landet. Vi har også vært inne i Sverige og jobbet litt da. Enorm produksjon. Så tjener jo ingenting, for pengene går rett ut i lys. Mm. Her får vi Sean Petter som heavy rock gitarist og sanger. Ja. Det er et band som heter King for a Day som er med i, og så heter låten Inside Out. Don't know what they're gonna do.
I tillegg til å være musiker, jo du en billedkunstner? Male figurativt og litt abstrakt oppi det, oppi det her. Da. Jeg holder på å skape uttrykket mitt hele tiden. Så det ikke noe som jeg har landet. Det vil sikkert alltid være under utvikling. Da. Men det jeg holder på med, det I siden 2005, da jeg så vidt begynte å male litt sånn. På, ja, bare for å teste om det var artig. Så, og så hadde jeg malt noe småtteri her, da, så plutselig ble det solgt. Og da skjønte jeg jo ingenting. Så malte jeg til, og så ble det solgt. Og så, ok, lang historie kort. Plutselig så får jeg telefonen fra et galleri som vil ha meg til å komme og ha utstilling. Og da, ja, etter det så har det liksom gått ganske I etta. Det var 2015, tror jeg. Ja, for du, I tillegg til at du maler små bilder, også store bilder, så utsmykker du også butikker. Ja. Her ser vi et bilde. Ja, det den nye musikkretningen til, eller nybutikken til Four Sound, musikkretning I Trondheim. Og jeg har også utsmykket da, oppå St. Olav. Det slusa inn til barneavdelingen, der de ungene kommer inn for de skal operere. De har satt sånne vindfloen på døvelse og alt mulig sånt. Så det har jeg også gjort I løpet av sommeren. For oppi alt dette her, så du også lærer? Ja, jeg jobber på Flatåsen skole. På ungdomstrinnene primært, da, men jeg får jo litt å hjelpe til I yngre klasser også. Da. Og da så bruker jeg jo det som jeg jo en som jobber med uttrykk. Og det det formgivningsfagene, estetiske fag og musikk. Grand Minor kommer også opp her. Ja, det jo et sånn rockerband, men på andre enden av skalaen I forhold til King for a Day. Da. Så vi har King for a Day som en slags glad, happy, glad rock. Og så har du King for a Day, nei, Grand Minor som en mer ettertenksom versjon av, eller variant av rock. Da. Som jeg kan ikke si, de tar like stor plass I meg begge de her. Og det nå bare uttrykk som like naturlig, begge to. Hvor går ferden nå hen da? Du har jo masse baller I lufta. Jo, jeg har jo skrevet under pandemien her, så har jeg hatt mitt mest kreative år noensinne. Så jeg har skrevet over 20 låter. Og mesteparten av dem på trøndersk. Og det skal jo ut som singler etter hvert. Og så har jeg malt over 40 maleri på en tida. Og de har jo vært ute på en utstilling, noen ute på utstillingen nå, og så ja, planen bare fortsette å jobbe og få dette innspilt, og få kvitte meg med det laget, og lage nytt. Ja. Og så har du også lansert opp I alt dette her en ny Trondheim-sang. Ja. Og det jo dristig. Ja, vet ikke jeg, det spørs hvordan det skjer det. Det jo en låt som egentlig... Alt annet, det kommer bare, jeg sitter ikke og bestemmer meg for at jeg skal lage en Trondheim-sang. Fakta jo at jeg veldig glad I byen min. Jeg nesten sentimentalt glad I byen min. Ja. Så at de ordene kom ut, kjære Trondheim, når jeg satt og laget melodien, det var sånn, en litt katalysator for hele sangen. Da. Da kom det jo egentlig ganske fort. Så jeg tror ikke jeg brukte lang tid, det var kanskje en time litt over det, på den låten. Da. Fin video. Jo, takk. Spilt inn på stedet uten manus. Det som skjer, det skjer. Petter Seljeseth, jeg sier takk for en hyggelig prat her på Hummelvik. Takk for det, Dagny. Ønsker deg lykke til med alle prosjektene dine. Til snakk. Ha en riktig god vinter. Takk for det. Og lademon I nord Men jeg var ung og ville ut For å bli urban Oslo og til København Var en dårlig plan Nå kan jeg ikke forstå At jeg reist fra deg Kjære
kjem jo for en dag Når minnene blir for stor Svømmekurs for ungene Lo han stod og svor Men stemningen var fin for det Og vi fikk svømmeknapp På torget og det vi gjorde før Det bilene pleide å kjøre Nå kan jeg ikke forstå Alt det fra deg Kjære Trondheim Vil du ha meg tilbake igjen Kjære Trondheim Jeg mista taket på deg I stund Nå jeg hjem Jeg håper at du har Tenkt på at du savner meg Mens jeg var bort Har du blitt fin Finere enn du var Jeg tar med meg god være Der jeg kommer ifra Det ikke å tro Programmet presenteres av Ris Bilglass.